Jeg var en spurning I morgen til tøyen. Hvar fylgjes du, eller hvar fylgjes du, og hvar øttast du? Nu lever vi det sørste tøy til eise. Det skulle komme en sørste tøy. Og ta skulle godløys være større, ta skulle mennesker være verre nær kan det fyrr, og ta skulle ta ei kjenne komme fram at som vær av døven Sodom og Gomorra, og døven Noah. Det overfløymande siløyse og det var aksept og bare allastandet, aksept av tøy. Og det var lovgivet 4 tøy ut fra ES og Kvitehusen og Ærestane. Og så ta minne London, ta må genge takt, ta må ordne seg. Det ikke, det var, altså Obama gjør det en affær til Afrika, og han kom, var det til Kenya, av kristne land her, det var egentlig kristne fortsettesrådherre, og så det mye simpelthen forbøye. Og han legger politisk trust inn av talentet. Hvis tar ikke ordne ta, så kunne det få fylgjer, bla bla bla. Hatt det som gong fyrir seg, og jeg kan lukka lova deg fyrir det kommer øysene fra ES, hatt det her. Det ES som stender fyrir nær. Og goderen til ES ikke Israels god og Jesus Kristus. Goderen til ES Lucifer. De har et bønnarum i ES-rummen og ES-hølen, og bønnarum i ES-hølen og i New York og kusser. Det var her tar at det her meditera. Og da får folk halda fyrlesere fyrir seg og radjeva fyrir seg til New Age-arer. Lucifer ikke New Age-arer. Det de som løya der. Og de folkene sier seg høyra fra omkron løybøynere som de sier være en hagre dort et eller annet. Men det Lucifer. Og til det som stender I åpenberingen til at til sørst så skal heimeren, når svikaprofeteren og djaure skal få atlan heimen, at tilbya drekan. Drekken Lucifer. Det som kommer ei kjenne sørste tøy til at det er en heimsomfattende religion som kallar seg gaua, og de finner på noen lauer som skulle komme stegen for de tøtje bøyene. ES hever langt gjørst, jeg frattet det for 30 år siden, at ES langt hever åtsle av sottmalaørsk. Her tar køyra en nødja lau som skal være galtande, men det ikke Guds lau. Og det skal trakke kraft øynaferna. Det planeren. Så min spurninger til tøyen hvann øttast du? Hvann teker du partøy vi? Det utrolig undalt at sutja det samfunnet at tar politikere som klart har tøvna ut at tar imot reivare signan, Jenis, og Jekvanna Lætjene. Tar vera så nyer søpleir og spottair og hætair av falskjene som holdt øysen av såkallam kristne falskje. Ta jeg høyre til, så åpner jeg bare munnen, så sier jeg takk og lov for Jenus. Takk og lov for Jenus. Du vet, han den øynaste som klar, han og Jekvanna Lætjene. Her var klart tøvna ut og sagt, og tale og allmenn steg imot det, og alt falt ikke void hver der standa. Tøy vera der hæta er, tøy vera der stigmatisera er, demonisera er, bla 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 bla. Torg om å få løn fra gode, for klart er standa imot det, og være ljøs og salt, og jese enda tøy frafallstøy. Og torg navnkristne, som har sitt av tinge, og kanskje enda stemma fyrir lorsene. Vojtekon. Så mun spurninga til tøyen hvar I men stendet du? Elia og fyrre kongabøk 18. 21 var det her. Det var det 21. Han stod fram for falskje, og han spurte falskje, om Herren være god, så fylgje honom, men om Baal være god, så fylgje honom. Og falskje fikk ikke svære.
Så han gjør det at altar og profetar Baals kalla og så en god fra måten til myrskus, og her kom ungen eldur. Elia gjør det at her valde så altar og bei svøynun her stod av vatten i altar, trutja fyrir, så det fleit alt. Og han akkalla i god. Og da kom en eldstrala nir av himmelen. Rakte bort nir av altaret og sette eld av tarven. Og det var at han at falt ikke vekk sværa. For no god? Tid var finnje og så større tekjen at tid kommer ikke få noe større tekjen. Guds sonur kommet i kjøttet. Han har livet sinter for et liv. Han gav seg sjåven av dodja og en altare, krossens altare. Og han døg ut ut romsted. Og du som ikke vil takka vi tøy, du kommer ikke få noe annet. Fölkje av Jesus døven til å snakke om Noah og bla bla bla, og kravde tekjen og bla bla bla. Jesus sier at her en som større enn Jonas og Noah og bla bla bla. Det en som Jonas var trodde det og i budje kveldsins, så skal menneskesåneren være og i hjärsta gjerrarenar. Og trodde det. Matteus 12:40. Og ta væran, og her en større enn bei Salomon og Jonas og bla bla bla. Det Herren Jesus Kristus. Det ikke større enn han. Og tid som teka vi honom til øye alt, til øye løyve, til øye frelsene, til øye frien, til øye tryggløygan, til som reka hans nåar til på, til øye helvedes eld, og til som øttast ES, og tar som og elitena og tar som vil ha at kunna fylja Lucifer, som ikke Lucifer slik til, det egentlig Satan. Lucifer var hans navn Arna fettler himmelen. Han var en av høvesønkelen i himmelen. Og så fettler han, og nå øyder han Satan. Det merker opprørere. Opprørere sekker, det er hva han Opprørere mot gode. Tid opprørere mot gode, tid som ikke vil undergjøre det, hans vilje og hans lov. Lov? Hva er for noe? Hatt det nemlig til. Hatt det enda til menneske, hatt det lovløses menneske. Til at enda til tekjen øysene. Du sagt du øysene kvasi kristnar prætikomenn og lintene tala i møte Guds lov, tar heta Guds lov. En sannur kristen, han elskar Guds lov, han vil halta hana, og han helter hana, til han hever hana skriva ser av hjertatalra kjøttet, og han hever Guds anda ser i brøstet, og han elskar God, og han fylgjer Jesus, og elskar det med seg Jesus, til halte båmoine, og det ikke tung. Og han tenker sammen om lovene og profetene og Jesus, du skal elske Herren godtun, i ødelen hjertatunnen, måtetunnen, alvetunnen, og bla bla bla. Og næsta tunn som sjåvan til. Til å si at gongur du andan, så helder du Guds lov, ja, men så kan du ikke heta hana. Du kan ikke heta hana, så kan du ikke være med henne. Hun ikke avtidgen. Hun ikke avtidgen. Og ikke være frelster ved henne. Hun ikke veveren til frelser, men hun skal til for at avduga synd som synd. Synd synd. Og tar synd synd, så kommer du nei av din synd, og sørst du synd, og så flytter du til Jesu Kristus, etter nøy og miskun, og han gjør det til. Han nøy samur, han miskun samur, svara miskun samur, og han har gjort fullnar, for atlar synder varar, ikke som av sakramentet og kyrkjene, med bøyet her, nei, jeg fyrir, nei, du må fære til Jesus Kristus sjálfur, personlige, og hjärsta, og i ærlighet og sannhet, bøyja til hver som du nere i fjørene, men da må være vidt din hjärsta. Du må komme til hans herre, ikke til sakramentet, ikke til en prest, til Jesus. Fær til Jesus, fær. Han her, han møter der. Du må stave han, personlige. Og han sletter så døra bara blau, at han vaskar tunna sinte bort, hvis hun døra bara blau. Og du verur atløyder. Atløyder, du verur Guds baden, du verur adoptera av atløyder, du fast atløyngar andan. Og han råpar ut her, Abba feir. Abba merker babba av arameiskun, da kallar du god for babba, han du feir. Og du elskar han, og han ter nær,
og du beir han sværar, og han talar til du, han løyer det, bla bla bla. Det er underfullt. Det er underfullt. Guds badna frigjør og glede er underfullt. Det er hva det er. Amen.